Kjære venner, etter en litt sånn dyster tale på torsdag, så tenkte jeg at vi må berolige partiledelsen. Jeg trenger ingen motivasjonsråd nordover. Vi har det helt fint, altså. Og jeg stiller som fylkesrådslederskandidat i Troms. Det nye Troms, fordi at vi går fra Troms og Finnmark til et Troms. Jeg bruker å tulle litt med at jeg er kvotert inn, for jeg er jo 36, kvinne, i fertil alder, med høyere utdanning. Ja, sånne som vi mangler oppe i nord. Så jeg bruker å tulle sånn at her er jeg. Og jeg stiller igjen til fylkestinget. Jeg har jo vært der før, så jeg litt sånn resirkulert. Men tilbake for 23 år siden, så startet mitt engasjement. Jeg startet ungdomsklubb som 13-åring, blant med bestevennene mine. Og ikke nok med det, da lærte vi oss at de her byråkraterne har sykt mye makt, så hvis du bare går dit hver uke og setter deg på kontoret i 2 timer, så får du det som du vil til slutt. Og ikke nok med det, da fikk jeg også min første jobb. 13 år, og fikk rengjøringsaktiviteter, for det kunne ikke være renholdet, for det er jo et fagbrev som krever det. Og jeg tjente mine første penger, og så verdien av det å kunne være selvstendig. Og jeg er vokst opp med sykt mye dugnad. Ja, for når du kommer fra en plass med 3000 innbyggere, da må du jo være med på alt. Og det var kor, og det var korps, og det var fotball, og det var handball, og det var idrettsskole. Ja, det var alt som kunne krype og gå, måtte jo være med på alt. Og det var ett kriterie. Når du startet på noe, så må du også sluttføre det. Eller så klarte man ikke å spille siste seriekamp, og det var jo litt trist, selv om vi tapte 17-0 mot de storbylagene, men shit happens. Og det er litt det som er nav i meg. Det er liksom kjernen i mitt engasjement. At store ting må kunne skje på små plasser. Da jeg var 5 år, så kom Rikskonsertene susende inn med en båt og la til kai på Skjervøy. Karius og Baktus fikk jeg se der. Plakaten kom på veggen, og jeg hadde sett det samme som ungene fikk se i byen. Da jeg var 8 år, så kom Nasjonalballetten til Kulturhuset på Skjervøy. Og jeg fikk se ballettdansere på mitt hjemsted, og ballettskoene fikk jeg med meg hjem, og de henger fortsatt på mitt rom hjemme på Skjervøy. Sånn er Arbeiderpartipolitikken. Vi skaper likheter i hele landet, og vi gjør det mulig å vokse opp på små steder, og ha by og land hand i praksis. Og som Tonje sa litt sånn her, jeg vet ikke om det var litt sånn her sarkastisk, at fylkeskommunen, et koordinerende organ, snork. Nei, la oss begeistre. I nord så er fylkeskommunen sykt viktig. Altså, kommunene kommer til oss, næringslivet kommer til oss, universitetet kommer til oss, forsvaret kommer til oss. Alle kommer til oss og spør sånn, hvordan kan vi jobbe sammen for å nå noen mål? Vi er ikke så mange, så vi må stå sammen. Og det er det vi prøver på i nord, det er å knytte folk og partnere sammen for å løse de samme problemene som vi alle ser at er der. Men problemene er jo til for å løse. Og jeg har jo også lært som matematikklærer, det kan være mange mål til løsninger, men til slutt så blir det som ofte veldig bra. Så kjære dere, det å satse på unge er bra. Jeg er sykt stolt at i mitt fylkesråd jeg har i dag, så har jeg Agnete, som er 26 år. Hun er den dyktigste, politikeren jeg noen gang har møtt. Hun er fra Finnmark. Men hva har det betydd for oss i fylkeskommunen i Troms og Finnmark? At det kommer en ung kvinne, både som sjef av fylkesrådet, en ung kvinne som leder samferdselsetaten, det at fylkeskommunen er begynt å ansette flere unge kvinnelige ledere, også i stillinger de ikke har vært før, og innenfor transportsektoren. Så vi har jo sagt det som på tull i Troms. Det har ikke vært så verst å få hatt en fylkesråd for Finnmark, for da begynte endelig å skje noe på fylkesveiene, og det er noe vi er mest stolte av, at vi gjør tidens fylkesveiløft. Vei er viktig, og vi skal vise vei i Troms. Applaus.